har gått opp i ledelse 2-0 mot Buvik hjemme på Tirsdag, og Asker har igjen tatt ledelsen borte mot Haugeseter leder 2-1. Da var det gult kort på Gruet, spiller nummer 25, og så er det Hatten Engelbart. Det var 2-1 til Gjeldrum, med spiller nummer 8, Ferdas Evan. Faktisk utligningen for hjemmelaget 2-2, og vi tror at det var hans sist, Henrik Gjetterud, som var sist på ballen. 2-2.